Tusen, tusen hjertelig takk. Godt du har glemt å skru av fornyelse. Velke. Det kan bli insane! Altså, imagine om vi får siste. Men altså, it's pretty massive. Holy shit! Vi var one-off. Vi var one-off. Okay, that's good. Her. Der. Okay, vi begynner å være inn på nå. Jeg liker det. Nå alle de, ikke sant? De 2x. Får vi en til, så det 3x. Får vi en til, så det 4x. Denne her har potential. Så får vi bare en av sidene. Så det så big. Kom igjen nå. Jo! Det kan bli insane! 2K! Ja, vet du hva? Jeg må sende denne PC-en tilbake, tror jeg, snart. Jeg begynner å tilte. Hvordan kan en ny PC krasje mens jeg spiller slots? Men, gjensomne gratis spins, we continue. Og den her kan bli så nice. 2,4. Altså, imagine om vi får siste. Hvis vi får siste nå, så literally, jeg kødder ikke engang. Vi får 5 nye spins, og det insane. OK. Altså, hvis vi får den siste, så det så huge! 2,6. Come on! Nei, Nori. Men altså, it's freaking massive. It's freaking massive. 3000! Holy shit! 13,666 kroner. Don't that feel real funky, y'all? Ja, det her må redigeres som en gud.